vi fikk lov til å hjelpe. Dette her helt marginalt, da. Hvis de sto i vinduet der, så fikk de et fint syn, altså. Ja, de har vel hørt. Ja, nydelig. Nydelig. Ja. Retter vi den opp? Nei, et stykke fortsatt. Fantastisk. Det helt fantastisk. Olje over alt. Ja. Ja, det er det. Smulskudd. Jeg kunne lukte, men jeg kom ut av bilen, så lukta jeg resinolje. Kan du sove med champagne og litt ekstra? Ja. Har du fått lønn for strevet? Ja.